Hei, jeg heter Andreas Mikkelsen, og jeg har vært så heldig sammen med min kartleser Anders Jæger å få start i isklar Norseman Extreme Triathlon. Det regnes som kanskje det mest ekstreme Ironman-konkurransen man kan være med på, og det er faktisk vår første triathlon noensinne. Så vi gjør det ordentlig da, når vi først skal prøve. Musikk